Ja, da var vi i gang igjen. 14. mai i dag. 10-12 varmegrader, sol fra nesten skyfri himmel. Gullrottbedde har det her. I fjor så hadde vi kål her, så det blir vekselbruk. På en måte. Så det jeg gjør nå, det å bare slette og jevne ut her, sånn at det skal bli greit å så frøene. Fjerne gamle planterester og rote minst mulig ned i jorda. Etter den såkalt no-dig-metoden. Den går ut på at man ikke skal harve, frese, fløye. For da ødelegger man jordstrukturen. For nedi her er det jo tusenvis av mikroorganismer, ikke minst smittemark, som lager en fin struktur i jorda, som gjør det godt for plantene og det du skal dyrke. Så man sammenligner det med å frese som et jordskjelv. Alt blir forstyrret nedi her, og det tar tid før det kommer i gjenge igjen. Men hvis du lar jorda være sånn, uten å grave, så beholder du den jordstrukturen og alt det livet som er der, og gjør det bra for plantene som skal vekse her. Så nå har jeg sletta sånn passelig her, og fjerner litt planterester ennå, og så skal jeg så. Ja, og så lager jeg sånne rader til å så i, sånn at det blir beint og fint. Og jeg har omtrent 15-16 cm mellom hver rad, og det har vist seg å være høvelig. Så har jeg bare en bordfjøl her som jeg bruker som linjal. Og gjør på denne måten. Sånn. Bort igjen nå. Det ble jammen varmt. Sola steiker. Ja, og når jeg har laget de her radene, så er det klart for å så. Og her har jeg en gammel innretning som fungerer den dag i dag. Hvis man bare får den opp. Sånn. Det er en dings jeg arver etter hun og svigermor. Så det jeg gjør nå, det er å ta gulrot fram. Oppi her. Eller hva der var det, ja. Det her er sylinderforma vintergulrot. Jeg tror den heter Nantes. Jeg håper det. Sånn. Setter på den her. Så kan jeg snu den. Og så er det faktisk sånn at man kan stille inn åpninga her etter størrelsen på frøene. Sånn der. Prøver jeg der. Og da bruker jeg å så litt tett. For jeg har som oftest gamle frø, og spireevnen blir jo dårligere og dårligere etter hvert. Så blir det for tett, så får man heller tynne ut etter hvert som det kommer opp. Det ser ut som det var en passelig stor åpning på den der. Sånn. Og så når jeg har sådd, så tar jeg bare ganske enkelt noe og så dytter over frøene og gjemmer dem liksom på en måte. Nå er det ikke mer enn noen få dager siden det lå snø her, sånn at jorda er jo ganske fuktig, og det er jo bra for spiringa. Så
Når jeg har sådd alt her nå, så tar jeg og legger over en plast, sånn at det holder på fuktigheten. Og det blir jo ganske varmt under der også. Men det kan jo behøves nå, for det er jo ikke meldt så veldig mange varmegrader utover i dagene som kommer. Og aller sist så tar jeg og strør over litt grann jord som jeg har kjøpt faktisk over her. For det skal jo bygges opp og bygges opp etter hvert, den her no-dig-metoden. Nå lurer jeg kanskje noen på hvordan jeg vet alt det her. Og da kan jeg jo røpe at jeg har faktisk gått på YouTube-akademiet. Det man ikke lærer der, den lærdommen får man ikke noen plass av. Sånn der. Der var jobben gjort. Jeg bruker aldri å gjødsle før jeg sår. Det gjør jeg først når gulrota har spirt og kommet godt i gang. For jeg har hørt at det kan bli dårligere med spiringen hvis vi gjødsler på forhånd. For det kan bli for sterkt til frøene, de trives ikke, men så kraftig jord. Så nå har jeg lagt over en fiberduk her foreløpig. Her hos oss så er det jo, vi har aldri vært plaget med gulrotflue, så vi behøver ikke fiberduk av den grunn. Men fiberduken lager jo et bedre mikroklima under, sånn at det blir bedre vekstforhold for gulrota. Når jeg kommer litt lenger opp her nå, så setter jeg over en sånne bøyla, sånn at det blir bedre plass å vekse på. Og så er det jo bare å passe på å tynne, sånn at det blir plass for hver enkelt gulrot, sånn at de ikke blir alt for små. Det blir spennende å se.